Neste innleder en av Norges aller mest anerkjente makroøkonomer. Du kan bare komme opp med en gang, Knut Anton Mork. Du nå professor ved NTNU og også BI, og selvfølgelig lærebokforfatter i mange sammenhenger. Du var i nærmere 20 år sjeføkonom i Handelsbanken. Det stemmer. Og du har ytret deg flere ganger i DN spalter om tema knyttet til energi og klima og økonomi. Og du skal i dag innlede om følgende tema. Norge står i spagat mellom høye klimaambisjoner og fortsatt full satsing på olje- og gassvirksomheten. Hva skjer om vi fortsetter å fokusere på elbilpolitikken, men ignorerer elefanten i rommet? Hvordan kommer vi oss ut av spagaten med stil uten å påføre oss selv langvarige skader? Intet mindre. Vær så god, Knut Anton Mork. Tusen takk. Det var en lang titel, og den var vel egentlig bare klippet fra noe jeg begikk å skrive i Dagens Næringsliv. La meg begynne fra en litt annen ende. Om det med å nærme seg slutten på oljealderen. Det får meg til å tenke på en scene i Woody Allens film Love and Death. Der han sitter i en mørk celle og venter på å bli henrettet neste morgen. All men go eventually, but I go 6 o'clock tomorrow morning. I was supposed to go at 5, but I got a smart lawyer, got leniency. Ok, vi har alle visst at oljealderen en dag vil ta slutt. Når den var til 50 år her hos oss, ja, at skille lenger enn det, det er vel snarere en sånn 150 år på verdensbasis, så vet vi at det nærmer seg slutten. Ikke det at vi har gått tom for olje, men faktisk er det slik at nye prosjekter på norsk sokkel med enkelt unntak, sånn som Georg Sverdrup, blir mer og mer usikre og dyre. Så det har egentlig lenge reist spørsmål om fremtiden for norsk olje, hvor lenge dette egentlig kan vare. Ikke at det ikke finnes masse olje igjen, for det gjør det. Men det er ikke bare enkelt å få det opp. Og så fikk vi altså klimaspørsmålet inn i bildet. Spørsmålet om ikke vi bør stanse jo før jo heller. Og det er altså et omstritt spørsmål i norsk offentlighet. Det kan virke opplagt i denne salen og denne forsamlingen, men det er det ikke i norsk debatt generelt. Jeg valgte likevel i februar i år å svare ja på spørsmålet om ikke vi bør nå starte en planmessig nedbygging av norsk oljevirksomhet. Det var ikke noen lett beslutning å ta, det har jeg lyst til å understreke, og det sier jeg for at vi må tenke med respekt på dem som kommer til motsatt konklusjon. Jeg forstår godt argumentene for å fortsette. Vår olje- og gassindustri er renere enn de fleste andres, det er riktig det, og det gir levebrød til mange, store penger står på spill her. Dette er ikke trivielt. Men så ble jeg altså overbevist, ikke minst av en artikkel i bladet Samfunnsøkonomen, av 10 ledende økonomer, en av dem, Michael Hoel, ser jeg til stede i salen i dag. All kredit til dem. Dette var ikke min bedrift å sette sammen dette argumentet, men jeg slutter meg til det. For det første, det er ikke sant, eller i alle fall ikke sannsynlig, at andre vil steppe inn og erstatte oljeproduksjonen vår fullt og helt om vi slutter. For det andre, og ikke minst viktig, om vi klarer å gjøre det, så vil det sende et viktig signal til andre i verdenssamfunnet om at det er mulig å kutte utslipp. Dermed kan vi bidra til at hele verden følger etter. Derfor tror jeg at det er viktig at vi tar dette skrittet som en veldig viktig del av vårt ansvar til å bremse videre global oppvarming. Men så er spørsmålet hvordan. Da kommer vi fort inn på spagaten. Og jeg har ingen ferdig oppskrift, men jeg har da noen tanker. For det første, Lofoten, Vesterålen og Senja, som sitter der i limbo fremdeles, slår en strek over det. Gir det permanent vern.
fortsett som å bremse Barentshavet og skjerme det. Ikke flytt på iskanten, selv om iskanten flytter på seg. Det gjør den altså. Så i og for seg er det logisk å flytte den grensa, men poenget er at vi bør skjerme Barentshavet. Og så må vi stanse tildeling av nye felt generelt sett. Men selvfølgelig er det også, unnskyld, ikke bare det, men så må vi faktisk begynne å bygge ned. Det er ikke nok å bare bremse fortsatt vekst, vi må bygge ned. Det kan vi gjøre med fornuft. Begynne med å legge ned det minst lønnsomme. Kanskje er det ikke politikere som skal bestemme hva som skal legges ned. Kanskje det er bedre å øke skatten på oljeselskapene og la selskapene da bestemme hva det er de fremdeles finner lønnsomt. Men uansett så står vi i denne spakaten, og det blir tøft. Det er ikke bare det at det her er mange arbeidsplasser det dreier seg om. Norske oljeinspirerte, oljefyrte arbeidsplasser er langt mer lønnsomme enn det vi har i resten av Skandinavia. Vi er ikke som resten av Skandinavia. Norske industrilønnsnivået, ifølge den statistikken vi får fra det tekniske beregningsutvalget for lønnsoppgjøret, det lønnsnivået ligger ca. 20% over det svenske. Sverige er ikke noe lavkostnadsland. Det regnes i internasjonal sammenheng som et veldig høy kostnadsland. Vi er mye dyrere enn Sverige. Det kan vi være fordi vi har, for det første, fordi vi har denne oljevirksomheten som er så lønnsom, og for det andre, fordi vi har spesialisert oss her i landet på å betjene oljevirksomheten. Og vi har klart å konkurrere ut våre potensielle utenlandske konkurrenter, slik at vi har et ekstra konkurransefortrinn som i grunn hele norsk økonomi og hele det norske samfunnet nyter godt av. Dette er ikke trivielt. Dette er veldig store penger som står på spill. Så økt arbeidsledighet. Ja, jeg tror det kan bli mange som får problemer med å finne nytt arbeid med det samme. Ja, det tror jeg absolutt. Og som sagt, altså, ikke bare det å finne nytt arbeid, men det nye du finner vil antakelig ikke betale så godt. Ok, kan ikke staten hjelpe? Vi har jo et oljefond. Jo, det er mulig det. Det er en forskjell mellom oss og Finland. Finland gikk gjennom en noe lignende erfaring for ca. 10 år siden, eller drøyt 10 år siden, da Nokia kollapsa. Det ble en veldig smertelig påkjenning for finsk økonomi, og har vært det til helt nylig. Vi har noe de ikke har. Vi har et statlig fond. Men så må vi huske at når vi slutter å produsere olje, så vil det fondet slutte å vokse. Og tar vi mer av det enn bare avkastningen, så vil det begynne å minske, og da blir det mindre igjen til fremtidige generasjoner. Er det viktig da? Vil ikke de bli rikere enn oss allikevel? Vil ikke kanskje også få et bedre klima? Vel, vi får se. Det er i alle fall en ting som også norsk økonomisk politikk kan gjøre som finnene ikke kunne, og det er at krona kan svekke seg, og det kan hjelpe litt på konkurranseevnen overfor utlandet på dette enestående høye lønnsnivået vårt. Hvem er det som står for politikk angående valutakurs? Jo, det er faktisk Norges Bank. Så vil de sikkert si at de har til oppgave å styre konjunkturpolitikk og ikke strukturpolitikk som det vi snakker om her. Ja, men her er det snakk om, hvis jeg skal bruke litt økonomspråkbruk, at likevektsnivået for realvalutakursen vår må falle når vi ikke er like lønnsomme lenger. Ja, da kan Norges Bank passe på å hjelpe til med å få den nominelle valutakursen med det samme. Ok, parentes slutt der. For dem som blir blanke i øynene av den typen språkbruk, bare så at de vet at jeg har tenkt gjennom dette her. Men så er spørsmålet, hva skal vi leve av? Det er fristende oss å foreslå noe som ligner på olje. Den nye oljen. Andre mineraler på havbunnen, ja,
Mulig det. Havvind, ja, mulig det. Men jeg tror vi har skapt oss en liten sånn avhengighet, om jeg kan låne litt fra den forrige taleren, av at det er bare naturressurser som kan skape levestandard for oss her I landet. Det selvfølgelig mulig at vi kan finne en sånn stor naturressurs til. Vi har gjort det før, vannkraft har vært viktig. Eikeskogen på Sørlandet var viktig I sin tid. Men vi har jo ingen garanti, og det ikke noe spesielt som tyder på at vi skal finne en jackpot en gang til for en naturressurs. Men det en ressurs vi vet vi har, det oss selv, arbeidskraft og kreativitet. Akkurat hva vi skal gjøre med kreativiteten, ja, det det mange som ivrige å snakke om, mange som liker å trekke fram sine ideer. Det kan være IT, digitalisering, det ene etter det andre, hva det nå kalles alt dette I vår nye økonomi, det skal ikke jeg gå inn på. Jeg tror det en viss skaperkraft I det norske næringslivet, og vi må stole på den. Jeg tror det feil å vente at politikere eller fagøkonomer skal si at den næringen blir vår nye framtid, det blir den nye oljen, og ikke den. Her må vi faktisk la kreftene få komme fram. Her tror jeg faktisk mer på markedsøkonomien enn på sentraldirigering. Men når statsministeren vår veldig flink til å si at vi kan ikke være billigst, så vi må være best, tror jeg hun tar fullstendig feil. Vi kan ikke regne med å være best bestandig. Vi har vent oss til det, ikke bare når det gjelder olje, også når det gjelder å gå på ski. Men det ikke noe vi kan regne med. Vi ikke spesielt bedre enn andre vi nordmenn. Vi må tilbake til å bli regulære skandinaver. Skremmende det kanskje? Ja, faktisk, det vil svi. Og da kom jeg inn på to motstridende hensyn I denne sammenhengen. Vi må gjøre ting som gjør vondt, og samtidig bør vi gjøre det på måter som blir lettest mulig for folk. En Nobelprisvinner I økonomi, Richard Thaler, kjent for fagområdet Behavioral Finance, kanskje på grenseområdet mellom finansiell økonomi og psykologi, har skrevet en bok blant annet, han skriver veldig mye, der han diskuterer hvordan vi skal få folk til å gjøre ting vi ønsker. Da et av hovedmaksimene hans at vi må gjøre det enkelt for dem. Kanskje da at bompengeringen ikke den beste måten å gjøre det på. Med andre ord, ting som vekker unødvendig motvilje. Det kan skape motvilje mot klimapolitikk I det hele tatt. Et annet argument som også har vært nevnt her, dette med om vi skal avskaffe det frie markedet og det frie individet. Om klimapolitikk egentlig bare et påskudd til mer sentraldirigering. Det mange som mener det, og det deres store argument mot klimapolitikk. Det må vi også ta alvorlig. Ikke innskrenke mer enn nødvendig. Gå litt forsiktig fram, men allikevel, og her det store spenningen, må vi gjøre store forandringer. For eksempel, vi trenger enorme mengder med elektrisk kraft. Ikke bare I Norge. Det greit nok for oss med all vår vannkraft og dette. Men den blir antakelig også alt for lite den dagen alt skal elektrifiseres. Og resten av Europa trenger det også. Da det ikke bare å si «not in my backyard» eller «der jeg har hytta mi», der man ikke må være monstermaster. Det ikke bare å si at vi må bare at alt vi trenger mer effektiv vannkraft og vindmøller til havs. Jeg ikke overbevist om at det nok.
vindmøller på ute på dypt vann, det helt bare i startgropa med å prøve å finne ut hvordan vi skal gjøre det. Vi trenger mer før det. Jeg tror det viktig at ikke det gode må bli det bestes fiende her. Vi vil trenge vindkraft på land, så vel som til havs. Vi trenger solkraft. Vi trenger mer vannkraft. Kanskje vi også må tenke på kjernekraft, slik finnene har gjort. Jeg tror kanskje Churchill hadde rett. Skal vi lage en omelett, en god omelett, så må vi knuse noen egg. Takk.